Hallo folkens, velkommen til min kanal, og i dag skal jeg vise dere mer replays av Clash Royale. Som jeg da sa i forrige video, så hadde jeg jo da spilt en god del matcher før jeg da gikk og la meg og sov. Så da kom jeg da til Arena 6, og da kunne jeg ikke bare waste at jeg hadde gått gjennom Arena 5 uten å filme det. Så da måtte jeg bare filme det på replay mode. Så jeg får egentlig bare vise dere liksom hvor bra det egentlig det dekket jeg bruker nå er. Så let's just go right into it. But first, så husk å legge ned en tommel opp før videoen starter. Gjerne abonner, del kanalen min med venner som liker Clash. Og yes, det var egentlig det folkens. Så la oss bare starte. Ok folkens, da starter selve replayet. Ting er at jeg skjønner egentlig ikke hvorfor eller hvordan det dekket som jeg bruker nå har funket så bra. Så yes, vi får egentlig bare se hvordan det går. Alright. Ok, vi setter ut en musketer på høyre siden. Det var egentlig bare for å liksom bare få ut et eller annet. For å kanskje få ut speilet. For jeg har bare lyst til å prøve litt forskjellige ting med speilet. Kanskje bruke dobbelt av ditt og dobbelt av datt. Og da går jo selvfølgelig babydragen ut. Ok. Kjempen er ute, og vi bruker noen piler for å ta ned skjelettarméen. Alright, hva får vi gjort? Vi får gjort en god del skade, som vi allerede ser nå. Jeg tror han gjør sånn rundt 100 pluss skade, eller 200 per slag. Så ja, det er vel egentlig det med han. Ok, Hog Rider. Han kan jobben sin, vet du. Vent og se nå. Eller jeg må jo først sette ut skjelettarméen for å drepe prinsen. Og så kommer jo da selvfølgelig Hog Rider ut. Og bare hamre løs på høyre tårnet hans. Det er egentlig ganske sjukt. Hvis man oppgraderer han ganske mye, så tror jeg slagene hans kan bli sånn 400 eller noe. Jeg er ikke sikker. Så ja, da tar vi et Valkyrie for å ta ned heksa. Det er jo ganske lett. Sammen med de der Spear Goblinsene. Kjempen er jo da ute. Jeg vet ikke om han fikk gjort da veldig mye. Han får gjort litt skade på meg, men jeg tror jeg får et par slag på det tårnet der. Så han får ikke gjort så mye, han har jo bare 3 eliksir nå. Mens jeg sitter jo sikker på den haugen og kan gjøre masse forskjellig. Og der kastet han nettopp bort 5 eliksir. Og egentlig kunne bare vente og få sjekke hva mitt neste trekk var. Det ser ut som jeg kanskje vinner det neste trekket nå. Som sagt så er jo da det, som jeg sa i forrige episode, så er det da 2 eller 3 dager siden jeg spilte det her og da kom til Arena 6. Så yes. Hva blir neste trekket? Blir det sånn at jeg bare tar venstre tårn også, eller at jeg bare går på høyre siden? Holdt jeg på å si B. Tenker litt Call of Duty nå, går på B-pointet. Men nei da. Alright. Dem gikk ut. Han tror han får gjort en god del skade. Men jeg tror ikke det altså. Jeg tror jeg får ned ganske lett. Som du ser nå. Oi, nå blir det litt skeleton-krig. Men jeg tror 3-4 slag på det nå, så går tårnet hans ned. Oi, sånn. Ja, det holder med å bruke Valkyrie, se nå. 1 spin, 2 spin, og han var ute, så vi må ta frem til neste replay. Yes. Ok, folkens, da er vi inne i en ny match. Eller ikke en match, men replay da. Jeg vet ikke om det er noe telefonnummer som er da i clan-taggen hans, eller clan hans. Så ja, vi får egentlig bare se hva som skjer. Jeg har den da Hog Rider som er da level 6. Og jeg får nok gjort en god del skade. Jeg tror jeg halverer, ja, det gjorde jeg. Jeg halverte faktisk livet til hans høyre tårn. Og det var jo ganske bra. Så ja. Ok. Jeg ser at han bruker sånn der ildstil. Eller hva det der greiene heter igjen. Ildovn eller noe sånt. Jeg skjønner egentlig ikke pointet med å bruke det. Det er ikke så bra som jeg har liksom trodde at det skulle ha vært. Men det er for kult å ha det. Så yes. Ok. Han har gjort en god del skade på meg da, se. Ok. Det måtte jeg gjøre noe med, som dere har kommet til å se nå snart. Så hva bruker jeg da? Hva bruker jeg nå? Nå husker jeg ikke hva jeg brukte.
Ok, jeg kjørte visst dobbelt giant eller kjempe på begge forskjellige sider, og dessverre så hadde han da en diskuter der, men jeg skal nok få gjort en god del skade uansett, og da setter man også ut en ballong for å ta ned høyre tårnet, som da er ett hit, tror jeg. Ja, eller det var ett hit da, siden han bomba og droppa hele pakka. Ok, han har spirit goblins og masse sånt. Det tar vi ut med lille Valkyren. Se der ja, borte vekk skal du. Men dessverre så går mine skjeletter bort. Jeg kunne klart å fått venstretårnet ned. Hadde ikke vært for den dragen, men det spiller egentlig ikke noen rolle, for vi skal få ned uansett. Alright. Jeg begynner å merke at det blir litt tungt på øynene mine nå, for jeg er ganske trøtt. Men det spiller ingen rolle, vi skal få gjort denne videoen her ferdig. Så yes. Ok, wow. Ok. Nå ser du at han begynner å... Ok, vi putter ut en Valkyrie for å liksom ta bort de folka som er på banene. Og det hjalp jo ganske bra. Jeg tror ikke Valkyrie min klarte å komme seg helt opp til det tårnet, så det er derfor jeg bruker da ballong. Så da tror jeg at jeg kommer på ett slag på det tårnet der, så er det nede. Nei, jeg rakk ikke å komme meg dit. Å herregud, kødder du. Jeg husker ingenting fra når jeg har spilt den matchen her. Jeg har spilt en god del nå, noen 10 matcher eller noe. Så yes, det kommer jo da 4 episoder av Arena 5 matcher. Så yes, vi får se da. Hva er det som kommer til å skje nå? Bruker jeg da ballong, eller hva brukte jeg nå? Nei, jeg brukte musketer, og der gikk tårnet hans ned, og der var vi ferdig. Ser ut som vi har enda en runde igjen, så vent og se. Ok, folkens, da er vi inne på enda en ny Clash Battle med, som jeg da har replay. Ok, var det den matchen her? Jeg tok et ganske heftig, hva skal jeg si da, speil. Da jeg brukte litt forskjellig. Jeg har jo alltid brukt kortstokken her siden jeg kom til Arena 5. Men nå har jeg da byttet det til, ja, dere får egentlig vente og se. Jeg kan liksom ikke si noe spesielt, for da finner du ut hva som skjer i de neste episodene. Så yes. Der ser du to Hog Riders bare hamrer løs. Ja, det er helt sjukt hvor mye skader de kan gjøre til sammen, to stykker. Det blir sikkert det samme som en Pekka slår et tårn. Jeg tror det også er billigere med to Hog Riders i stedet for en Pekka. Så ja, det er ganske kult. Da setter jeg også ut en kjempe på høyre siden hans. Og min for eksempel, ja. Ok, jeg tror han klarer å ta ned min kjempe. Kødder du? Ok, men det skal vi få fiksa. Vi setter da ut. Hva setter vi ut? Wow, nå husker jeg ikke hva jeg satt ut da. Ok, han brukte freeze han, ja. Alright, det gikk jo ganske greit. Han ble freeza. Da setter jeg ut Valkyrie for å ta ut teksten hans. Jeg hadde egentlig ikke trengt det, siden henne gjør ikke så mye skade. Så nå har jeg da både musketer og Valkyrie på vei opp mot hans høyre tårn. Hva får jeg gjort nå? Nå kommer i hvert fall trollmannen og gjør en god del skade på min Valkyrie, og jeg får hvertfall tatt ned hans. Nei, jeg fikk ikke tatt ned. Da bruker jeg nok piler for å ta ned høyre tårnet hans, for da er bare 8 liv igjen på det. Jeg bruker også Valkyrie. Nei, det gjorde jeg ikke. Eller gjorde jeg det? Nå ser jeg ikke, for babydragen er borte. Ok, jeg brukte Valkyrie for å ta ned de. Alright. Greit. Bruker vi piler, får ned det tårnet også. Det er bra, kan vi rushe litt på begge sider. Så at han liksom må bare konsentrere seg om en ting, hvis ikke han har noe til å beskytte seg med. Da bruker vi da en Hog Rider på venstre side, en ballong på høyre side. Hva skal han gjøre da? Jeg tror han ga seg. Det er sikkert. Og da har jeg også en ballong nummer 2 på venstre siden. Og det, den rakk ikke komme seg frem, så den... Uansett, det gikk ned. Så hvis dere liker mer...
Så hvis dere liker Clash Royale, så sett en tommel opp, og så abonner. Del videoen til venner, og så snakkes vi i neste video, og så... Yes, det var det, folkens. Ha det bra!